lokalbefolkningen. La meg se. Faen, jeg ser jo ingenting bak, jeg. Ser vi noe her, da? Hva slags kar var dette? Det er lokalbefolkning. Ja. Lokal fiske. Den lille der, den er ikke diger, altså. Nei, men den ene er litt større. Ja, den er det. Det er tre. Oi, det fremste der. Den går opp nå. Nei. Åh, den er så lang, da. Er den? Ja. Det er faen over, langt over halv kilo, da. Åh, den som gikk opp der, den er størst. Det er tre stykker, da, på den lille flekken her, lille kulpen her. Fire er det. Fire. Fire? Sitter vi og ser på dødfluklekking. Hva er det som det ikke finnes fisk i? Bortsett fra en som André mistet. Men jeg tenkte vi skal gå litt lenger ned, altså. Se om vi ser noe vakende fisk snart. For nå er det helt ideelt, altså. Dødfluken klekker og står på overflata. Du får sikkert med deg noen på filmen der nå, tenker jeg. Nå kommer den der. Ser du den? Jeg vet ikke om jeg får den på kamera, men... Den kommer ganske jamt. Den er skjønt enda en der bak opp. Hva er det nå? Hva er det din? Tar du en halv meter til etterpå? Rulle, det er sikkert to der. Nei, men tiger her! Jeg har filmet alt det. Filmet den? Ja. Åh, fy faen, det var her! Det er jo også. Er det... Skal jeg? Det er en kjempe her! Nei, jeg er ikke ens. Denne går så mørret, men jeg synes den så blant. Ja, det er jeg synes så. Det kan jo være... Jeg er mørret, den sikkert. Han stanger som en har, men... Kjenner du hvordan legger seg på siden eller ikke? Nei, ta den inn med en gang. Ta den inn. Dette var hel møkkakast. La den gå, hvis du drar inn senere. Her går det? Ja, helt perfekt nå. Ja. Der ja, åja. La den gå. Oi. Den går fint. Oi. Nå skal du litt lenger ut, kanskje. Nei. Der ja, du har den! Ja da! Faen, nå blir det mongofilming. Hva skal jeg filme? Herlig! Skal du perse på den eppen da, Frode? Ja, ørret, ja. Ja, ørret, 400 rammer. Trenger bare en sjanse ut, og så er jeg igjen. Han er sprek, altså. Ja, han er dritsvek. Sprek. Det er nok det minste, Arøm. Ja, det tror jeg også. Den andre er større.
Der ja! Fin ørret! Oi! Ja, feit og fin, altså! Nesten 400. Ja. Her er det 400 grammer. Bra, André. Nå skal Frode perse på neste. Kommer du stanger litt, Frode? Ja. Der. Ja! Ja! Nei! Nei, nei. Har du den? Nei, du har mistet den. Du hadde ikke. Du fikk den ikke. Nei, han var ikke på. Nei, jeg så det. Jeg synes jeg kjente som han var på. Ja. Åh, fy faen, hva diger denne her! Fy faen! Jeg skal 2 meter til. Lenger ut? Ja. Klokka 10 ut fra der flua di her nå. Ja. Ja, ja. Herregud, den er pen da. Herregud. Nei, der datt den. Nei. Faen. Ryker ikke fisk, men jeg gjorde ikke den datt og flua. Faen, det er pen fisk her. Ja. Hei, en flott fisk. Ganske sprekt denne. Hæ? Se sprek ut denne. Ikke lenger? Ja. Ja. Du sier fra når du er klar. Han er fortsatt, han presser bra altså. Ja. Han er flatsig, jeg sier fortsatt. Fin enn andre. Å ja, det var fin enn altså. Oi, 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 oi. Ja, denne må være halvkiloen. Tipper 700 gram, 600. Den er fin. Halvkilos, 450-500, kanskje også. Hvor er mange å filme, jeg vet ikke. Jeg vet. Fokus her da. 500 gram nøyaktig. Der. Har du nødt til. Det blir bra. Herlig. Bye bye. Da er Øyvind fisk. Her kommer jeg. Som hov.
Ups, sånn, det litt mye zoom. Gratulerer, venn. Første. Takk, takk. Her har vi en. Kanskje? Prøver vi med å line seg til bort på her. Der. Ja, denne må vi prøve å ta nå, jeg ser den. Ser den så godt. Fy faen, ser den godt, altså. Den ganske stor, altså. Det kilos, i hvert fall, denne der. Ja, der, ja. Ja. Jeg ser den drik godt. Ja, ja. Ja, vi satt på ny nå. Jeg tok han, ja. Lenger ut. Der, ja. Der. Å, han var oppe, faen meg. Han gikk ned igjen. Ja, filmet det. Nå er han over her. Prøv ikke å strive nå. Tar den. Han går opp, han går opp, han går opp. Ja, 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 ja! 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 Å, fy faen! Herlig! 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 Nydelig, brode! Herlig! Ny. Ja, det tror jeg er pers også. Deilig! Åh, deilig! Fy faen, herlig! Ta det rolig. Ta det helt med ro. Du tror du kroket den jævlig bra? Fikk du nerver når vi sa han kom, eller? Ja, det var jævlig også. Han var bestemt. Ja, han var det. Flytte litt, André, så vi får med fiskeren. Se da. Han er stor, ass. Det er du, skjønner jeg. Hæ? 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 Åh, han er svær, Frode. Nå ble jeg så midt i skuddlinja. Han er svær, altså. Fy faen, han drar ut. Åh, han ligger på bånd der og bare banker, ser jeg. Nedi der. En plass. Ja, det blir noe kutting, da. Vær så god. Dette er redaturen min nå. Herlig. Elva her svikter aldri. Han gjør ikke det. Gjellæva er faen meg bra. Ja, vi så den liksom begynte å bevege seg. Ja, det er på Nordsjøtter, prøv den her som vaka, da. Oi, det er en ny grønn, da. Ja. Han er midt ut her. Å, nå tar den. Å, han var nesten helt opp på to. Han er ikke så dyr grønn, altså, Eivind. Ta grønn størrelse. Den her er veldig alt. Det tror ikke jeg er den samme. Hvordan var den litt nærmere? Jeg kan ha flyttet seg, da. Prøv her nå. Tok den. Ja, jeg vet ikke hvor jeg skal filme. Skal jeg filme han? Hæ? Ser. Ja, vet jeg.
Jeg tok en liten omstreifer, jeg. Fisk igjen. En liten en. Den var det minste. Da det den andre lille, da. Fint, da plukker vi dem ut. Skal jeg håve å filme samtidig, da? Det er effektivt, det er vi igjen. Ja. Det er sikkert like samme størrelse som min. Ser ja. Liten, lille gammel. Bare stå på der du vil, eller? Du. Der! Jeg vil ikke prøve. Det er ikke litt hardt. Jeg er bare litt redd for at du skremmer det andre. Men det gjør kanskje ikke. Gjellelva svikter aldri. Ja! Den er liten. Småfisk! Men nå er det bare store igjen der. Mhm. 5-600. Det? 600. Ja, 5... Ja, 600. Eller han skal jo overstreke igjen. Ja, 550. En gang til, Frode. Det er fisken. Det er fint, det. Det er over den omtrent. Hvis du mender nå, så. Kort? Ah, ja, litt kort. Og så striper den nå. Går litt lengre ut. Kommer det? Ja. Ta den. Kommer den. Ja. Yes, da. Den store. Den lille. Den så ikke så stor ut. Den må være lille. Ja. Er det det? Ja. Faen. Den er jo kjempeliten. Ja, den var liten. Nå er den store igjen der, eller? Ja, det er den. Jeg ser den nå. Ser du? Oi, den er pen! Den her er halvkiloen bare. Hvor stor er den store igjen? Er ikke den som står over steinen der, da? Nå har jeg en på film. Endelig. Nå er jeg på tur oppover denne.
Der ja, når den der ja. Ja. Nå. Åh, nå kommer den, kommer den. Ja. Nei. Jeg hadde ikke. Nei. Det var en streg også. Ja. Nå gikk den lenger opp her. Nå var den lenger opp. Den er fin. Han ser den, han går, åh, han snudde. Han var på den altså. Mhm. Da hadde du ikke øret sjansen din. Nei. Er det store, eller? Ja, det er mellomstore. Ta den ned hit da. Ja, vent da, jeg filmer Andrea. Nå begynner det å skje ting, ja. Nå er det enda større enn som jeg har. Ja. Men problemet er at den vaker ikke, så det er andre. Det var denne som vaket, og da tok du den. Ikke sånn veldig stor. 900 gram, kanskje? Ja. Stopp den der, ja. Jeg prøvde å ikke skremme deg, og de andre bare står og vaker og ber fortsatt. Jeg skremte dem ikke. Står og vaker? Eller den står og den vaker høftet der, ja. Ja, denne der, ja. En liten brød der. Og bare som ikke spreller så jævla mye. Han er ganske sterk, altså. Han begynte å vake der. Ser du? Ja. Hva er det der, André? Det er ikke det, ja. Det er en lille. Så på hver siden. Ja. André, der må jo være en lille. Ja, dette er den lille. Ja. Det er ikke den aller minste. Nei, det er det ikke. Men han vaket, så hadde jeg litt for langt flyt, så var det denne som tok. Det var denne som vaket. Nei, den største vaket oppe der, og den andre vaket der var, den største. Ja, det ja. Og den jeg skulle ta, da. Da får jeg ta den, da. Den er fin, den, da. Det er litt sånn trugefisking, men ikke. Ja, litt treg. Ja. Men jeg tok, han tok i hvert fall for tørt, da. Mhm. Ja, det er noe snart. Fy faen, jeg tar noe ganske hardt, altså. Ja. Det er noe sånn, han er ikke fisk. Denne her er mye mindre enn den største, altså. Ja. Han er kilo større. Og så. Har du kroken, Frode? Så, Frode. Ja, det er det mindre. Ja, det er mindre. Småfisk. Jeg hater den igjen. Oi, den er større. Nei, den er ikke. Hvis du ser den. Du ser den borte der. Det er jo så fint at jeg tok denne nå, for da kan vi ikke vente å ta når vi tar etterpå. Ja. Den store, ja. Det er good. Vaker det der igjen. Jeg har lyst til å vente til vaker, ja. 900. Nei, jo, 900. Ja. 900 gram, ja. Ja, det da. Fy faen. Jeg tar sleppen litt mer filmer. Ja, ja, filmer, ja. Der, ja. 900 gram. Livre, ja. Ja, den er fin, altså. Den tok jeg på oppe her også. Ja. Faen, for en øye. Fy fader! Bra elv, det er. Overleit, er det bøtta? På mest av saga er knallbra, altså. Ja, fy fader, ja. Hadde jeg bare tatt meg til rett og bytte kasse, men så hadde jeg kanskje fått det selv. 2,2. 1,2. Ja, 1,2, ja. Her, André.
ta bilde, eller? Ja, må ta bilde. Det var jo bilde av. Ta bilde med kamera der, eller? Ta med bilde med. Det er mye bedre bilde på iPhone, nei, nei. iPhone mye bedre. Fy fader, den pen, altså. iPhone-bilde. Det er ikke veldig kaldt. Hva du fornøyd, Evin? Jeg stort fornøyd, den da. Herlig, altså. Den nesten like stor som harren min, da, brødde. Ja, faktisk. Men harren min var jo mye lenger, da. Ja, men du. Jeg er litt... Jeg synes den så mye større ut. Det synes jeg, ja. Tjukk, vet du. Blir lurt av at den er så tjukk. Den kommer til å være en andre. Ja, men vekta er jo så dårlig, eller? Faen, vekta mye ikke med. Ok. Se på den der, da. Fy faen, det. Ja, to bare der. Ta litt mer på høykant. Der, ja. Ja. Ja, fint. Fy faen, på den der rett. Jeg tar noen flere bilder. Ja. For en rett, altså. Ja, den er fin. Ja, den er jævlig fin. Ja, da kan vi gi en friheten. Se på den her, da. Litt lenger inn, så jeg kan ta deg også. Jeg skjønner ikke at jeg vil bort her. Så. Ja, nå er vi ferdig med her, da. Det var nesten like stor enn som ble jaget den fisken der. Ja, gratulerer deg, Evin. Thank you. Gratis. Herlig. Det var høyderen på turen din, eller? Da har vi et kilos alle sammen, da. Mhm. Haha, da har vi kilosklubben alle! Ja. Yes! Da har vi jogget på tiden. Så kort. Åja, ja, den går, den går. Den går, den går, den går. Den går. Faen, det ikke. Gå den nedi der, da. Nei, den var liten. Ja. Nei, den går inn. Feil flue, kanskje? Der har du den! Oi, ørrett! Den er diger, Evin! Ørrett! Harren går ikke lik. Harren går absolutt ikke lik. Kan denne drite meg ut, men... Stanger den i bånd, eller? Ja. Du må oppå her, Evin. Ja, få den opp hit. Men jeg er redd for at han går på stubben der. Den her er stor, altså. Han er stor. Ja, jeg ser det. Den er jævlig stor. Men er det harren, eller er det ørrett? Denne går litt... Jeg skal ikke kommentere. Åh, det er... Jeg har, ja. Er det det? Mhm, jeg har. Jeg synes den går litt trekk, sånn. Ja, han... Faen, det har. Han hoppet som en ørret først. Den er svær, da. Ja, den er stor. Den er ganske stor, den her, ja. Se på den her. Herlig. Ja, det var kilosverden din, André. Nå tar du ørretten inn i strømmen der, da, Frode. Jeg tar alt. Ja, det er meningen, det. Du må dele på god, da. Nå er det Frode sin tur til ørret. Faen, fikk jeg harren. Helvete. André fikk først, den tok jeg med. Få en kilo svar til nå, eller? Ja, det tror jeg. Den er ikke så fordømt stor, den, da. Den var ikke, ja. Nei. Den er liten, jo, for faen. Den kjennes... 700 grammer. Ja, jo. Den kjennes jævla stor ut, egentlig. Liten 700 grammer. Oi, du. Litt action er moro, da, altså. Men det er vakka nede, Frode. Nå er jeg litt fornøyd nå. Det er for sånn jeg. Jeg er misfornøyd med en kilosar. Det er ikke kilosar, jeg har halv kilo, da. Tipperen er 800-900. Tipperen er 700. Tipperen er 650. Jeg tar den til hvithart, da. Ja, ja, det er bra, det. Det er litt søt å gjøre noe. Nei. Stange? Der, ja. Det er sterk, altså. Herlig. Altså, er litt den lille strømmen som er her, den er ganske sterk. Ja. Merker jeg på ørretten jeg tok i sted. Det blir 900 gram, ja, altså. Kommer den i full fart, tror jeg. Pass på rota oppå der, sånn. Her har vi kjennetegn på denne også. Her er den opp igjen. Er det kjennetegn på den? Ja. Ja da, dette er nærmere kiloen. Ja, det er ikke den der, André.
Det er nærmere. Har du kjørt den hardt, eller? Ja. Få vei den, da. Du tror det ikke? 900. Kilo? Nesten kiloen, dette, da. Det er kiloen. Nei, begynner på streken på kiloen. Ja, 950, da. Ta den ut, og det er vel slett. Slepp den ut. Fornøyd, eller? Nei. Det er fælt å ikke være fornøyd med kilo. Ja, det er det. Mm. Ikke fornøyd med en kilo, så er det. Da er det bortskjemt, da. Hva skal du? Ja, han har sånne øvefinner som er litt sånn ødela. Takket det. Ta opp finnen, da skal jeg filme det. Skal vi se, men litt til. Der, ja. 1, 2, 3 hakk, 3 markerte i hvert fall. Mm. Ok. Kilosar. Greit. Kilosar. Ja. Sånn gjør vi det. Han er klar til å gå nesten nå, da. Men greier å pumpe den litt, også. Det er jo dritsvær, egentlig. Mhm. Han er jo svær. Ja, ja. Han er ikke klar igjen nå, jeg kjenner det på henne. Ja. Litt stramming av muskler der. Ja. Da var den oppe igjen, Frode. Nå. Nei, ta hent. Ja, han kommer. Tror jeg. Han kommer, da. Uff, det er ikke bra. Ja, han kommer seg, han der. Ja da, dette går. Dette går, han bare følger den strømmen ned og blir litt sånn. Ja, denne der kan da bli bra. Dette der blir bra. Nå går den over. 1. Der har du. Der, ja. Yes. Yes. Oi, oi, oi. Er stor? Det er pen. Pen. Nydelig. Skram ned helt enkelt. Ja, der var den oppe bakken baki der, altså. Hva svær den her, altså? Jeg ser den kommer. Det er en kilos, cirka. Der var den oppe. Faen, er den bakken? Åh. Den er tung. Oh. Den er svær, altså. Pass på, jeg kan være rød. Det er ikke det, jeg ser at det ikke er. Åh, fy, ja. Den er stor. Er det den største? Jeg lurer på om denne der. Oi, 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 den er mye større enn min, Frode. Er det? Ja, den er større enn Andres sin, i hvert fall. Det er over kiloen, i hvert fall. Den er sterk, altså. Jeg håper det, da. Det blir litt lurt av strømmen. Åh, fy. Det er ikke sjans til å dra det opp. Det blir ekstra tung i strømmen, da. Ja, gjør det. En annen etter det. Og en plass. Se på stakt oppe, da. Nå, pass på nå. Nå kommer den ned over her. Oi, der ja. Oi! Den er stor, da. Her spiller ikke trøven. Den er ikke over 1,3. Nei. Men han er diger. Er det mot kino nå, da? Ja, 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 ja. Åh, det er vakker. Nå vaker det mye her. Det er ikke sant. Nei, ja. Altså, jeg ville gått bakover, altså. Gått ned på siden der, Frode, altså, for at trappen gikk ut i hjelmen. Ja. Jo, pjøst han er bøyd! Far, altså. Det er dritstrid, da! Ja! Den er nesten striere, faktisk. Ja, den er litt sterkere, er du sikker? Ja. Men hvis du får den opp dit, så er den kanskje ikke så tung. Ikke sant? Kanskje. Nå er det helt i mellom. Når man ryker, så ryker den. Nei, ja, ikke. Men pass på at det er mottakeløse kroker, da. Ja, vet du. Ja, men han har bra press på den, da. Ja, dette er... Skal ikke klage om presset. Men pass på ikke få den opp i overflata. Ja, prøv. Det er det som er tinget med... Ja, jeg ser ikke fisket. Der, ja. Ok, den kommer. Der kommer den. Oi, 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 oi! Den er stor, denne! Den er stor, ja. Sveir inn når du først har muligheten. Ja, nå har jeg ikke mer sveir inn snart. Ja, da må du gå på. Det er pen, men er det ikke pers? Det er nok kilos, hvertfall. Ja, dette er over kilos. Faen, det er tung her, altså.
Ikke hold på snøret, snella di, ja. Helt perfekt. Å, den stor altså, den feit. Oi, den dritstor, Frode. Dette pers. Dette faen meg pers. Jeg lurer på om dette pers, jeg. Fy faen av diggeren her. Du, dette pers. 1,5 denne. Ja, nei. 1,2. 1,3. 1,50. Synes jeg ser flua bære og bære, ja. Å, nå, ja, jeg ser flua mye bære nå. Den driver dette ut, da. Å, fort her. Fort da, få hoven. Få hoven, andre. Å, fy faen. Å, han sitter dårlig. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Forsiktig, forsiktig. Ja da! Det er kabbe, dette, altså. Oi, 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 oi. Han stor, Frode. Han dritstor. Han sitter bra, da. Ja, han satt bra. Hvordan går det? Oi, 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 oi. Å, den har kjennemerket denne. To svart prikk der. Ja, og der også? Mange av dem hadde prikker der da. Ok. Men det var utover kroppen, men her to like på hver sin side. Mhm, den like. Oi, han i kiloen. Han en, akkurat en kilo. Litt over. 1,1. Vent da, jeg filmer. Han akkurat kiloen. Hvis den litt over, ja. Ja, han litt over kiloen. Ja, 1,1, ja. Yes! 1,1? Ja, han 1,1. 1,50, typer jeg. 1,50, kanskje. Der han akkurat på 1,1, men da... Ja, 1,50 kilo, i hvert fall. Ja, i hvert fall. Takk. Herlig! Deilig, ass. Jeg kjente at den var svær, altså. Bildøl. Vil du ta bildet andre? Jeg har bildet den andre som er større. Ja, og så har vi filmet den da. Ja. Gjør så jeg ser da. Jeg må filme dette, vet du. Ja, der ja. Ja. Der var den oppe. Ja, ja. Få den igjen da. Se på det her da. Ja, det grov altså. Det monster. Jagger det mye digge fiske der da, jeg. Ok, da kjører vi. Da prøver vi den her. Ja da, den fin. Den fin, vet du. Den fin. Bye bye. Bye bye. Den nydelig. Den fin. Frode, vi gratulerer. Takk, takk. Oi, der ja. Der er han oppe. Han ser ikke ut som han en stor i hele tatt, vet du. Den tar han nå. Skal jeg legge rævangen min på? Ok, jeg er surt. Nå kommer han til å ta. Der, åh, nei, det var ikke din. Oi, oi, oi. Da er det noe feil flue. Det er to fisker da, for det var ikke den store som tok der. Det var ikke det. Nei. Det er to. Da er det boksen min. Ny flue. Du ser ikke flua der. Nei, jeg ser det. Vi ser det. Vi ser 1, 2, 3 da. 1, 2, 2, 3. Å, han gikk etter. Ja, han gikk opp og kikket. Men han og der var han oppe igjen, ja. Han gikk opp og kikket på han. Jeg trodde du var djupere der, men det var faktisk ikke så djupt. Å, Martin. Å, 1, 2, 3. Nå da. 3. 3. Der da! Ja da! Ja da! Nei! Nei! Igjen, altså. Hva er det som skjer? Får du ikke problemer? Ja. Men sikkert en lille du hadde, Evin. Ja, kan denne. Ta den. Ja da! Nei! Det var ikke min.
Den var ikke min. Jo, det var det. Nei. Jo. Var det det? Ja, jeg får det på smøret ditt. Kødder du? Nei. Ja, det var... Det, jeg kødder ikke. Det var ikke skorskjapp også i det. Du bruker noen dron ut, ja. Skal jeg vente litt senere? Det der var den andre igjen. Ta noe, Eivind. Har du filmet hele veien, eller? Ja. Nei, ikke hele veien. Nå tar den. En, to, tre. Nei. Hva gjør jeg gærlig nå? Nå da. Har der har du den! Der. Ja, nei! Der var jeg senere! Ja, ja. Og det var helt perfekt motvalg. Det der var... Det tre harrer her, digre harrer her. Og ei gjedde. Gjedda går etter harren her. Er det gjedde, ja? Det fire harrer her nå, og ei gjedde. Gjedda. En. Her, rett ned på her. Gjør det. Og fire harrer. Der, og rett over der. Stryp nå. Nå gikk den etter. Nå gikk den etter, ja. Nå går den utover. Det er fire harrer der. Ser du harren der, André? Hæ? Ser du harren der? Ja. Kul. Mhm. Går gjedda nedover, eller? Ja. Da er langt nede her nå. Er det gøy? Bare... Hva ser du? Det er jo voksne, kanskje. Du ser det bare heier for at du skal stikke opp. Ja. Det er stor. Nå. Nå er det så langt ut da? Det var kanskje litt langt nå. Jeg tror han driver sveipet over. Kanskje nærmere deg, Hatt. Hei, Eivind. Storfisk. Vi har løpt langt. Jeg er dritsliten. Ja. Ja, jeg tenkte jeg som er lang i beina kan komme. Ja. Hvor er hoven da? Hvor er hoven din, Eivind? Var det denne som vaka, eller? Bra. Jeg har ikke løpt så mye på tre år, jeg. Det var noe ufrivillig løpte 3000 meter. Hoho! Mygg! Oi!
våpen som jeg ikke fikk. Ja, bra. Oh. Åh, fy fader! Åh, sjekk den halen da! Åh, fy fader! Åh, sjekk den halen da! Det en kjempesvær. Åh, den halen der da! Den ikke større. Tipper den 1,9. Vent da. Tror ikke jeg. Åh, fy faen! Den svær! Wow! Åh! Jalla! Var den rett? Gratulerer, venn! Herlig! Grattis! På mygg, ass! Mye vise vekta. Kjempeliten mygg. Vekta viser nok 1,4-1,5. Det er ikke mer. Nei, 1,1. 1,1, ja. Det er ikke større. Ikke så tjukk den der. Den er litt større enn før i dag. Den er tjukkere enn den forrige. Flotte skien her etter. Takk til Håvel. Skal jeg ta så slik? Ja.
Herlig. Det er pen ørret, altså. Oi, sitt fast. Der, ja. Herlig. Pass andre. Der, ja. Fy faen, hvor stor denne er. Den er det. Klær det, da. Ja, på Nordsjøtter, vet du. Det er her det skjer. Onkel Elva? Nei, jeg vet ikke faen, skal jeg kalle det da, jeg. Oh, nydelig ørret, altså. Mhm, hva er det? Ser så liten ut på videokameraet. Du må skaffe deg vidvinkel, André. Jeg var helt sikker på at denne var over 2, jeg. Ja. Garantert sikkert. Og sprek, ja. Hadde en liten knappe der, men på mygg. Å fy faen, sjekk på dette der da! Yes! Åh, oh, shit! Den er diger, ja. Han var steady, han var fra steady den her, altså. Åh, fy faen, takk Gud at jeg har brukt kraftige kroker. Se på kroken. Nesten bøyd helt ut. Der var den oppe. Ja, jeg våkna. Det var bungalowen vår. Hallo! Hva skjer da? Hva gjør du? Hva er klokka nå? Klokka er... Våkna faktisk. Det er 2:07. Ja. Hva er klokken? Og jeg spiser litt frokost og prater litt, så da klokka er snart 6:15. Det ser ut som det er ganske kaldt, for liksom når det blåser eller puster, så ser jeg disen. Ja, men det er akkurat nå er det 17,1 grad. Nei, sola står og varmer. Her har vi som alt klart, da. Dobbeltmadrassen ligger der, her er jeg ligger. Ai, ai. Der har vi spotten vår. Det var faktisk ikke så gærlig. Hvem skremte du? Jeg filmer han. Der har vi funnet en. Kom da. Se her. André. Tror det er fin ørret her. Det er fin, det. 1,8 kilo. Fy faen på tørre flue. Hadde på en... Du hadde på en enda større enn her. Ja, jeg hadde på en der. Han tok miglaren min, og så... Ja. Dro igjen, så kjente jeg ingenting. Nei,
Nå dro jeg dritfort, og så gikk jeg med kjeften, så møtte jeg en ut av kjeften på han. Åh, ja, det er jo jeg to ganger. Her, vil du filme litt? Så kan jeg ta seg og skru av lyset på hodetelefonen min så lenge. Hva faen, jeg løp også. Du må ta bilder til dette her også. Jeg har lyst til å snøsboks, sikkert også. Der, du filmer nå. Ja. Opp på flere, ja. Se på den her, da. Er det blod, eller hva er det? Ja, den har slått seg der, ser du sånn. Se her, da. Må gå litt lenger bak, jeg, for å få... Han er nesten, altså jeg kunne gått og veid den, altså han er så nærme 2 kilo at du har ikke vekt på det, du? Ja, han er... Han er 1,8. Få se da. Etter hoven. Vent, altså... Jeg har vekt, på, vekt ja. Jeg har jo den der jalla vekta som du kaller det. Nei, ikke dritt det. Den var best i test da. Ja, kanskje. Jeg må prøve den da. Hold den her da. Ok. Vent da, da må du holde i hoven eller noe slik. Eller vil du veie den? Han er sprek altså. Han er, ja, det er, men det ødelegger han. Men da, ja, det vil legge den i hoven og så gjør han. Ja. Legg den i hoven, så veier du med hoven. Og så tenker du takk på. Klar? Ja. Hold rolig. 2,2. 2,118. Er den det? Ja. 2,118 var den på. 2,116, 1,18 ser det. Mhm. Og så minus hoven da. Yes. Da filmer jeg etter, mer etterpå. Ja. Tenk i bildet. Mhm. Ja, da skal vi slippe den ut igjen. Åh, fy faen fin og rett. Hæ? Skal vi filme, eller? Jeg har ikke filmet at jeg har holdt den oppe. Nei, hold opp da. Skade i siden, men den... Sikkert... Der. Nydelig. Mm. Yes, da kan vi ta det for friheten. Ja, nå går den. Bye bye. Feil vei. Han står her, du klarer. Der står han, du ser han ikke på videoen. Jeg ser munnen på kanskje. Han puster godt. Ja. Det er flasker, eller flasker? Du tror da, satser på at det får fått noe sett vak, hvertfall. Ja. Der var det opp igjen. Det var vak, André. Jeg fikk den med, Gitt. Jeg gikk akkurat på kanten, tror jeg. Var det hattentangen, eller? Jeg er usikker. Det var ikke noe ordentlig plaskevak, da. Nei, det var, så ut som det var matevak, egentlig. Det er litt spennende, da. Og nå ble det fint. Nytt klipp. Jeg er ikke noe glad i lange klipp. Der. Jeg trykker akkurat bort, vet du. Det der, da. Mhm. Det som er bare så vidt oppe og flokker. Ja, det er noen tatt om, altså. Vet du. Mhm. Der. Nei, akkurat ikke. Hele fisken oppe var 1,5 kilos. Faen at jeg... Går det til da? Ja, ja. Jeg skulle holdt meg hele tiden. Faen. Kan dessverre ikke lukte akkurat når det vakre.
bare dra den inn på. Var tung? Ja. $800. Gratulerer. Jeg har ikke fått stor fisk. Oi, oi, oi. 2 kilos dette. Å ja. Nærmest 2 kilo. Det der må være 2 kilo. Så stor ut. Ja, kiloen, og så får vi ta det som kommer resten. Skal jeg ta hoven din der? Ja. Ah, ja. Åh. 1,3. Åh. Herlig. Åh. Ah, ja. Ja, men den fin den. 1,2. En 1,50. Bra. Det var i hvert fall dritt i kilos grensa. Ja. Jeg skal prøve å sunne inn fotommen i. Oi, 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 oi. Der har du den. Herlig. Hoven din? Jeg har fisk på, men jeg har hoven. Ny fisk. Denne tror jeg over... Den føles ut som 3-4 kilo min. Den veier nok ikke så mye når vi får ut vattnet, tror jeg. Hold på... Må jeg løpe etter den. Det er det. Oi. Oh, herlig. Den må bli ernt. Såpass, ja. Å nei, få den unna steinen der. Å fy faen her da. Nei. Jo, der, nå går det. Nå kommer den igjennom, det går fint. Åh. 0,20 spiss. Og nå blir det noe styre seg. Åh. Åh, ja. Pass på ikke få den lenger ned nå, da. Nå begynner det å bli ganske djupt her, tror jeg. Okay.
Nå kommer den opp. Det er pen, altså. Gallafilming. Her. Åh. Ja. Det er rart med at det der. Åh, ja da. Åh, den er fin. Oi, oi, oi. Nydelig. Ja da. Den er fin, Mikke! Den er dritstor! Herlig! Fy faen da! For en pudd! Og denne der er 1,56. 1,6, tenker jeg. Vær stille da! Det er 9,50? Ja. Nei! Men se da! Det er 9,50, det er ny pers! Fy faen! Chernobyl Ant! Var det den? Ja! Akkurat stil på flua! Nå står det å plukke fisk på stil på flua! Fy ja! Nei, vi får se på flua etterpå. Åh! Åh, dævlig! Det er 9,50! Nei, må jeg få bolt opp. Ja. La meg få sette denne. Jeg skal filme litt. Nei, den er borte. Ok, jeg fikk tatt et bilde. Han ligger der. Han ligger der, han nå. Ja. Han ligger litt buke oppe. Ja. Ser du den? Ja. Får jeg ta den? Få den opp etter. Bare. Få den da. Her, ja. Bra, det ble bare ett bilde, ser du. Var ikke det hovingen, da? Jo, dette var hovingen. Den som var liten ut, ja. Ja. Da er vi på plass. Der oppe i lona der. Ser litt frekt ut. Der var oppe en liten en. En liten en. Det er noen små. Det var en store der, og mange små. Ja. Sånn ser det ut. Det er der vi står nå. Ser en ræva. Ned her. Så vidt du liksom. Det er jævla forsiktig ned her. Det er noe oppe i toppen her, men jeg tror det er bare småfisk. Der var den oppe, ja. Den var liten. Ja. Knøppliten. Der.
Ja, ja. Da har André fått fisk. Du har denne filmingen din. Faen. Jeg trodde jeg hadde filmet, ja, men... Jo, kanskje ikke det. 750 gram. Herlig. Greit. Da er det overreleasen, da. Og dagens første grei størrelse, i hvert fall. Han er fin. 750 grams. Mm. Bytte en kabbe. Den er nydelig. Gratulerer. Der, vet du. Bye-bye. Rett i buskasse. Yes! Fy faen, oppi kanten der, jeg så tre store ørretter samtidig. Mm, det var tøft. Og jeg så meg oppe og så på flua, og så bare snudde den rundt. Åh. Åh, helt gul, skikkelig gul. Ja, den var jævlig gul, det. Men det, altså, jeg har bare tatt stamfisk, jeg. Tatt tre stykker på rundt halv kilo nå. Mm. Bare stamfisk. Det er bra. Det er bra. Det er bra. Eivind, stor fisk. Eivind har stor fisk. Det er kilos fisk. Og det er to, det er en og en halv. Den er dritlig. Men det er også så helvete skal jeg kjøre den, da. Hvor skal jeg ta den, eller? Eivind, ja? Nei, du, bare stå helt rolig og bare kjør den. Nei, det er en kilos. Det er en sånn som jeg fikk omtrent. Litt større. Jeg kan ikke kjøre den her. Går ikke. Stå her. Hæ? Stå her. Du kan stå på tuppen der. Fy faen. For da, du vil jo ikke kjøre den her, da. Ja, men du har ikke noe bedre mulighet. For du kan ikke stå på kratta der, og du kan... Bare la den gå. Her er det ganske djupt. Tok på en litt annen flue. Sånn. Dette her. Ja. Det er ikke, altså. Nå kan jeg mine her. Jeg må bare kjøre det her, altså. Dette. På hoven. Kort. Vi kan ta den, ja, altså. Ja, han sitter der, ja. Han sitter der. Ja, bare la... Oi, dette er halvannen kilo, se. Ja, det er det. Rolig. Ja. Bare la den slitte seg ut. Ja, ja. Men han har bare en mulighet, og det er inn igjen. Han kroken min er der, vet du. Ja, ok. Får jeg hoven? Å, herregud. Du, jeg må hoven, Evin. Ja. Eller da, kanskje spåløs. Så tar den under. Skal jeg gå ned? Ja, gå ned hoven, André. Fort deg. Hvor djupt er det? Ja, hvor djupt er det her, da? Det er djupt. Å, helvete. Vent da. Jeg skal... Hålen står helt i nærheten. Fort opp. Du får opp takket nå. Jeg får lenge den. Kommer du ikke klar nå? Nei, du ikke det. Bare ta den, du. Ja, men det er så helvetesykt her, vet du. Ja da. Gratulerer, Vær. Kommer du den? Den er fisken. Ok, når du slakser den, kan du dra den opp. Ja, da er du glemme. Fy faen! Pen, altså! Ikke deg, eller? Hæ? Jeg løsner den igjen, da. Gjorde det, ja? Ja. Åh. Flott fisk, altså. Fy faen, hva ligger der? Se på den her, da. Jævlig vanlig kan jeg. Her. Kilo, André, altså. Men jeg jogger meg ikke langt unna.
Det er faktisk fisk som kommer fra elva. 1,1. Bra det. Den er fine klippet. Yes. Litt motøttig da. Ja. Yes! Bilde. Vi tar bildet av det. Ja, skal jeg ta bildet av den? Da skrur jeg. Ja. Da slipper vi inn. Fisken. Nå er vi inn. 1,1 kilo. Perfekt. Perfekt. Det er sånn. Ja, ja. Godt, Eivind. Takk. Ja, ja. Hva var det vi sa? Ja. Vi skal ta en digre enn, da.